Og 100. Det er nydelig. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen skal du være til min kanal. Mitt navn er Fredrik L. Norvin, og sesong 8 har endelig kommet ut til Fortnite, og jeg gleder meg ekstremt masse til denne sesongen her. Rett og slett fra de forrige sesongene, de var shit. Så vi skal ta og se på traileren nå for å starte å game. Jeg gleder meg, vi bare hopper rett inn i traileren. Spennende musikk, og det er pirattema, ser jeg allerede nå. Fy flate, her er det katten Sabeltan jo. Magisk, artig ass, fett. Se her da, det er noen fiskpatrioter eller noen slag. Nei, jeg skulle ikke si viffpatrioter, jeg mente fiskpatrioter. The Ice King også, har også skattkartet. Med stemmene sine. Fett ass, der er vi forrige sesongen nå. Og så, skal vi se, vet du. For flott, det er rått ass, det er rått. Det der er seriøst sykt rått. Hva som skjer nå? Alle møtes, eller? Ja, selvfølgelig møtes dem. Spennende! Kult ass, fett! Let's go, let's go! Hvem vinner kampen her da? Fortnite, så godt det. Marks the spot, nydelig. For en fantastisk bra intro. For å passe på trailer, mener jeg. Det er så herlig ass, det er så herlig. Jeg er skikkelig gira på å game i sesongen her, folkens. Så ny sesong vil selvfølgelig si at det kommer en ny plass på kartet, og det har det så absolutt gjort. Det har kommet en stor vulkan, det har kommet Lazy Lagoon, som vi skal ta oss og dra hit nå, og så har det også kommet en plass som heter Sunny Steps. Det jeg skal ta og gjøre nå er å lande her på piratskipet. Jeg skal bare ta og lute alt som er her egentlig, så fort i alle fall jeg klarer det. Nå ser jeg også at det er noen folk som lander ved siden av meg. Der er vi. Kan ikke få noe bra da. Ja, buggebomb, nydelig. Buggebomb, det er liksom perfekt. Der vet du, kjempe. Jeg ble satt ut med en gang. Med en gang så ble jeg satt ut. Jeg hadde ikke sjans til å ta med det heller. Vi får at jeg bare sikrer meg dere headshotet med en gang. Ta den på flekken, ass. Bop, bop. Du er ferdig, kompis. Du er ferdig. Oi. Hva i alle dager? And, hvor i alle dager var det du skulle han? Du legger. Hei. Drit i deg da. Hallo. Hei. Det var nesten riktig vi. Jeg merket at jeg bør egentlig ha noe MP5 eller noe lignende, sånn som jeg har i secondary her nå. For det som skjedde nå, det var jo rett og slett at, skal vi se, der, let's go. Det som skjedde nå, at jeg fikk ikke til å one-shot den. Sånn gikk det. Skje. Vi må få ut den der, ass. Seriøst, vi må få ut den der. Jeg kan ikke dra herifra før jeg får ut den vurnen der. Dere er OCD-en min, ass. Dere er OCD-en min. Kom igjen! Nei, jeg skal bygge egentlig. Ikke akkurat sånn som det der, men ja, vi får gjøre det beste ut av det. Jeg må få ut den der, altså. Jeg skal ha den der så ufattelig masse akkurat nå at jeg må bare ta den. Det er liksom ingen andre muligheter. Den der leggkissen her, hæ? Kjenn den der kråke her, da. Kom igjen, ta en kråke. Jeg vet ikke, det er så vanskelig, vet du. Det er så vanskelig både å få holde ut, sånn han legger jo bare. Nå hadde vi litt stasj også, vet du, det er som det beste. Rocket Launcher. Rocket Launcher, og en slurp. En Rocket Launcher for 300 metall. Vi er så nærme, vi er så nærme. 300 metall bare, kødde du. Ok, det må jeg få tak i. Med en gang. Der, vet du, yes, nå har vi det. Da tar vi oss og sier hadde vi hatt Sticky Bombs, og så Rockets, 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 Rockets. Yeah da! Oh yeah baby, let's go! Åh, 100! Det er nydelig! 116! Vi har truffet en! Alright, den der er fair.
Den der kom litt fortere enn det jeg forventet. Men den der er veldig veldig rett. Tre fine cyberskudd, eller det er to fine cyberskudd. Og ett fint rakettskudd. Oi. Det var kynisk det rask. Det var veldig kynisk også. Uff. Heavy AK. Ja, det her hadde shit altså. Den her hadde skikkelig bra stash. Og det ser jeg med en gang jeg fight. Det skjer jeg med en eneste gang, ble trøbbel med en gang. Åja, ok. Han var jo på meg med en gang, det finner jeg. 47. Den er fin den da, enten ja. Vi har den bak her nå, vi har den bak her. Kraften i hvert fall. Hvorfor kødde jeg til sånn hele tiden? Hvorfor? Åh, jeg blir så sur! Blir jeg så sur? Ja, ja. Ja, jeg blir dritsur, Gaddis. Plasser jeg jo bare køttet det, liksom. Nei, nå kjente jeg bare det at jeg ble skikkelig skuffet av meg selv, ass. Sånn helt seriøst, liksom. Jeg kjente jeg ble skikkelig skuffet. Det er... bare køttet til den matchen her. Bygge fighten, eller på hva den ene enn det der var, liksom. Jeg kunne gjort det så mye lettere, men i stedet for så bare hele pakket det til. Så vi har fire spillere inni denne her zonen her. Og nå ser jeg en, jeg mener jeg så en bak treet der på 2-10. Eller så er det plutselig en fyr som skal... ja. Det har vært en unlocked. Skal ikke bli snipet på noen som er på en måte her, ok. Det der ønsker jeg ikke at du gjør. Jeg vil ikke at du skal liksom få det komme deg opp dit. Og det er ikke... ah, det er nassen. Det er ikke helt der han står. Fy flate, det er mye hjelp igjen her, ass. Fyr spiller igjen. Jeg ser igjen borti der på vest. Det er så absolutt ikke en person som skal få lov til å snipe meg. Bare få et sånn løkkeskudd. Han ble snipet. Han ble snipet. Var det han eller var det en annen fyr? Det er Ravin. Vi har han i tårnet. Vi har han i tårnet. Jeg tror det er han. For her er vi nemlig en til, så. Da har vi han der. Ok, nydelig. Da vet jeg, har jeg en liten pekebim på hvordan med. Digg. Der har vi denne den. Andre enn er under her. Ok, den er i. Da vet jeg det. Så lenge han der, jeg vet at jeg har Lorgan nå, og han der har Lorgan, så kan jeg ta ut han der. Det som er skummelt er at jeg vet at den der fyren andre sniperen her, han har sniper. Oi. Fredrik! Slutt å kødde. Det er den siste spilleren. Hei på deg!
Jeg traff skikkelig dag, ass. Det skal seriøst virkelig sies. Jeg traff skuddene mine noe ekstremt bra, synes jeg. Og det synes jeg faktisk er ganske deilig at jeg gjør, også. Jeg skal prøve én ting. Jeg skal prøve å skyte én her nå. Nå skal jeg ta reloadet. Nå pusher jeg. Og det allerede jeg forstånd gjør, er bare å skyte og bare engage. Det er helt greit for min del, for da kan jeg ta og bruke den her. Der, nå vet jeg at den her begynner å bli lav. Så vi ser at, beklager Lukas. Enkelt ditt, jeg finner ikke det. Fy flate, ass! Endelig! Victory Royale, fy flate, det er så deilig, det er så digg! Sesong 8, fy flate, jeg gleder meg utrolig masse til mye mer gode kills, mye mer bedre matcher enn det her. Fy flate, tusen takk for å stoppe videoen her. Hvis du ikke videoen, så legger jeg en stor tommel opp, legger jeg en kommentar i kommentarfeltet, og ta gjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før. Takk skal du ha. Ha det bra. I promise.